Ingenting stoppet vannet. Man kunne følge det fra fjellet til fjorden, fra snøen som falt fra skyene og la seg på toppene, til dampen som steg over havet og igjen ble til skyer. Hver eneste vinter vokste breen, blåfonna. Den samlet på snø, hver vinter vokste den som den skulle, og hver sommer smeltet den, lekket, slapp løs dråper. Dråper som ble bekker, de fant veien nedover, drevet av tyngdekraften, bekkene samlet seg og ble fosser og elver. Vi var to bygder som delte et fjell og en bre, og vi hadde delt fjellet og breen så lenge vi kunne huske. Den ene siden av fjellet var loddrett, og der falt søsterfossene. De drønnet 711 meter rett ned mot innsjøen Eide, et dypgrønt vann som ga navn til bygda Eidesdalen, og som ga fruktbarhet til dyr og mennesker der. De så ikke fjorden i Eidesdalen, de kjente ikke saltsmaken på leppene, de luktet ikke havet der oppe, men de hadde vannet sitt. Vannet uten smak, vannet som fikk alt til å gro. Den andre siden av fjellet var mildere og slakere. Her samlet vannet seg i elva Breio, lakseelva, fossekallens elv, ferskvannsmuslingenes elv. Den tvang seg frem gjennom en revne i landskapet. Den formet denne revnen med millioner av dråper hvert eneste sekund, i fall, i stryk og i rolige glatte partier. Når solen skinte, ble den et selvlysende bånd. Breio fortsatte hele veien til Ringfjorden, og der, i bygda på havnivå, møtte elva saltvannet. Der ble vannet fra breen ett med havet. Og så var de sammen, vannet fra breen og vannet fra havet, før solen igjen trakk dråpene til seg, dro dem opp i luften som damp, videre opp til skyene der de unnslapp tyngdekraften. Nå er jeg tilbake. Blåfonna har tvunget meg hit. Selv hovedstadsavisene skriver om det. Jeg har lest artiklene igjen, og jeg kan ikke tro på ordene. De henter ut is fra breen, ren hvit is fra Norge, og markedsfører den som den er den mest eksklusive man kan ha i drinken sin. Et flytende mini-isfjell omkranset av gyllen sprit, men ikke til norske kunder, nei, til dem som virkelig kan betale. Isen skal fraktes til ørkenlandene, oljesjeikenes hjemsteder, og der skal den selges som om den var gull, hvitt gull, til de rikeste av de rike. Jeg går gjennom sentrum og tar grusveien mot fjellet. Det begynner å snø, en siste krampetrekning av vinter, aprils måte å peke nese på, da jeg klatrer mot fjellet. Små dammer av frossent vann på veien, kantet av krystaller. Jeg setter foten mot den tynne overflateisen på en liten pytt. Knuser den, hører den briste. Men det er ikke morsomt lenger, ikke som det var. Jeg ble andpusten, det er bratt og lengre enn jeg husket. Men endelig når jeg frem. Endelig ser jeg breen. Kjære, kjære Blåfonna. Alle breer smelter, jeg vet jo allerede, men likevel er det noe annet å se det. Jeg stanser. Puster bare. Isen ligger der fremdeles, men ikke der den pleide å være. Da jeg var liten, nådde breen nesten helt frem til fjellstupet hvor fossene forsvant ned, der hvor breen og fossene hang sammen. Men nå ligger breen høyt i dalsiden. Det er langt 100 meter, kanskje 200 mellom stupet og den blå tungen. Breen har beveget seg, som om den forsøker å komme seg unna, vekk fra menneskene. Jeg fortsetter oppover i lyngen, og jeg må kjenne den, jeg må gå på den og ta på den igjen. Omsider får jeg is under føttene. Hvert skritt gir lyd litt knasende. Jeg fortsetter videre. Nå ser jeg utvinnelsesområdet, sårene i den gråhvite breen. Harde kutt mot den blå innsiden, der isen er skåret ut. Ved siden av står fire store sekker fulle og klare til å hentes. De bruker motorsager, har jeg lest, skånsomme motorsager som ikke er smurt slik at isbitene ikke skal bli tilsmusset av olje. Ingenting burde overraske meg lenger, alt det menneskene gjør. Men dette, jeg går nærmere, jeg må klatre for å komme helt inntil. Kuttene er gjort der breen skråner som mest. Jeg tar den ene votten av, legger hånden mot isen, og den lever under fingrene mine, breen min. Den er et stort, rolig dyr som sover, men den er et såret dyr, og den kan ikke brøle. Den tappes for hvert minutt, hvert sekund,
og døende allerede. Jeg for gammel til å gråte, for gammel for disse sårene, men likevel jeg våt på kinnene. Kjære alle sammen, hva budskapet i romanene dine? Det et spørsmål jeg ganske ofte får, men ikke helt vet hva jeg skal svare på. Historiene mine starter nemlig ikke med et budskap. De starter med spørsmål, og de starter med mennesker. Blå, som jeg nettopp leste fra, den startet med to bilder. Den ene av en eldre kvinne ved en elv. Jeg visste ingenting annet om henne enn at hun var rasende, og at elva var viktig for henne. Det andre bildet var av en ung, ensom mann alene i et tørkerammet landskap i nær fremtid som finner en båt på land. Jeg ville vite mer om disse menneskene, om hvem de var og hvordan de følte det, hvorfor de følte som de gjorde. Og mens jeg utforsket historiene deres, så skjønte jeg at fortellingene hang sammen, og at de begge handlet om vann. Dessuten kom jeg samtidig over historien om isutvinningen på Svartisen. Og den fikk fort sin plass i romanen. Det for øvrig den delen av romanen som utlendinger stiller mest spørsmål ved og føler mest urealistisk. Noe sånt kan dere vel ikke gjøre i naturlandet Norge, men det gjorde vi jo. Skriv der det brenner, heter det. Og for meg som romanforfatter så brenner det her. Jeg frykter klimaendringene. Jeg uroer meg over hvordan vi mennesker påvirker denne grønne og blå fine planeten vår. Jeg i sorg og livredd over naturkrisen. Og jeg lurer på om vi har det i oss å gjøre det som trengs for å rette opp våre feil. Og når jeg skriver, så undrer jeg og stiller spørsmål, men jeg har ikke så veldig mange svar. Men svarene, de har dere. Jeg har hatt så utrolig mye nytte av alt det arbeidet forskere både i Norge og ute gjør i arbeidet med romanene mine. Det jeg evig takknemlig for. Og nå skal jeg lene meg tilbake og lytte og notere, og kanskje får jeg i dag også ideer til noen nye bøker. Jeg gleder meg.